Rune Belsvik, hyggelig å ha deg her. Du skriver både noveller, romaner og teaterstykker. Og det sikkert litt forskjellig hvordan du tenker, men kunne du beskrive noe hvorledes du arbeider med å få disse tekstene frem? Det kan ta veldig lang tid før jeg får en idé, liksom hva skal dette være om. Jeg må ha en eller annen kjerne eller en hendelse eller noe som drar litt i meg da. Mm. Og det ensom tid å gå uten noen ideer, uten noen forestilling om hva jeg nå skal jobbe med. Og... Men så plutselig en liten tanke, og så er det som en bitte liten forelskelse. Da blir jeg liksom blitt betatt av den tanken, og så holder jeg på å leke med den tanken i hovedet bare. Leke med den? Ja, i en periode. Liksom. Hva kan det, kommer det til å bli noe bra mellom oss to, mellom deg, idé og meg? Og, eller, altså. Og la det få holde på litt, sånn som det vil, i hovedet mitt. Det jeg en dag våger å sette meg ned og prøve å begynne å skrive. Da. Ok. Hva er det da, som du sier, den forelskelsen, eller noe, hva kan det være som inspirerer deg? Er det ord, bilder, noe som skjer, eller? Det kan av og til være en hendelse fra mitt eget liv. Det er noe jeg lurer litt på der. Det ligger noe igjen på en eller annen måte. Og at jeg merker at jeg får litt lyst til å nærme meg det på nytt. Ja, hvorfor har jeg lyst? Det vet jeg ikke helt hvorfor, men jeg blir dratt litt imot det da. For det, altså, skrivingen min begynte jo som en måte å uttrykke det som var vanskelig på. Altså, jeg skrev på et papir at jeg er redd lenge før jeg tørte å si det til noen. Og jeg merker at det å kunne skrive det på et papir, det gjorde et eller annet med meg da. Så det er mye det at ting som litt uferdig i meg, ja. Minner som ikke slutter å blinke nedi der, og episoder. Mm. Noen få ganger er det også bare rent sånn, ja, fantasi. Jeg husker jeg så for meg en gang et kjæreste bare som satt nede i sjøkanten, og så flødde sjøen opp, men de var så opptatt med hverandre at de merket ikke at vannet steg. Og det har jeg faktisk brukt i to forskjellige bøker, og jeg vet ikke, det var et eller annet der så, men det var mer sånn fantasilek da, for akkurat så forelsket har jeg kanskje aldri jeg vært. At det, så det kan også være sånn, nok så kommer jeg fra fantasien, men også mest er det fra minnen, altså et minne. Mm. Du har jo skrevet Verdens mest forelsket par, som har vært en stor suksess på scenen. Særlig på Det Norske Teater. Husker du hva inspirasjonen var til det? Den er jo veldig naivistisk på mange måter. Ja. Ja, den ideen til den, det er jo først skrevet som en roman. Og det kom når jeg så datteren min satt og så på Hotel Cæsar. Og hun var veldig opptatt av kjærlighet. Og forelskelse, hva er det for noe, pappa, og sånn, og liksom, hun var litt forelsket når hun gikk i barnehagen, og ja, hun var litt redd for at hun ikke kunne gifte seg med den rette, for ikke holde telefonen og bare hans, og sånn, og så når hun fikk presentert kjærlighet på den måten som det var i det fjernsynsprogrammet der, så jeg synes jeg at den måten de fortalte om forelskelse på da, var en måte som jeg synes var ubehagelig. For det var litt sånn unyansert og leken i det, de litt vanskelige tingene var gått litt lett over. Så jeg hadde lyst til å skrive en fortelling til henne om sånn som jeg synes å ha erfart at forelskelse kan være da. Ja, så det var egentlig, og det var det en av de gangene det sitter et par og sjøen kom inn og i det i den teksten der. Mm. Ja. Men du skriver ofte om altså tankene til disse personene
ofte, synes jeg, i dine romaner og noveller, altså dette indre livet til dine fiksjonspersoner. Da. Kan du si noe om... blir du trukket mot en måte, liksom, og setter du deg inn i disse karakterene? Hvordan kommer disse tankene til deg? Altså, det jo den måten jeg selv registrerer verden på. Det fra bak disse øynene her, og der foregår det veldig masse tanker, og det dukker opp følelser. Og det på en måte det ene samme måte og registrere på, som jeg kjenner til da. Slik at de som jeg, figurerne jeg skriver om, på en eller annen måte så de har følelser som jeg kjenner til. Og ja, jeg synes det det mest spennende å lese og andre som skriver fra et veldig sånn internt punkt da. Og det fascinerer meg at de folk som tør å prøve å være oppriktige med hvordan det å være den der inne bak øynene der. Så det den måten jeg liker å skrive på, også det punktet. For det som skjer i det ytre og sånn, det fascinerer meg ikke i den grad altså. Omgivelser og sånn, men det med det indre dramaet, ja. Hvordan jeg greier å forholde meg til meg selv i forskjellige situasjoner, og i forhold til og hvordan jeg greier liksom å presentere meg selv i forhold til andre. Så de litt skremt inn i seg selv, disse figurerne mine, det kanskje det. Mm. Ja. Og derfra ser de verden da. Mm. Men du driver også med Aken-meditasjon. Ja. Det jo også en indre prosess. Kan du fortelle oss litt om hva det og om, ja, om forskjellene på... Har det noen sammenheng mellom det å skrive og det å meditere? Altså, jeg synes det noe som passer veldig godt sammen. I de tidligaste årene av forfatterlivet mitt, så hvis det ble for vanskelig med skrivinger, jeg ble for usikker og sånn, så drakk jeg en del alkohol. Og gikk det bra, og jeg skulle feire litt, så drakk jeg alkohol, og til så ble det for mye av det. Så jeg savnet eller lette litt en annen måte å være på, og møte dette på da. Og fikk høre om meditasjon som en sånn indre prosess. Jeg hadde hørt litt om det, og det som jeg synes ja, som drog meg mot Aken var litt at det en sånn, det dugnadsbasert. Det ikke masse folk som gjør seg veldig rike på en metode som skal gjøre andre lykkelig eller sånn, men og at det man må gjøre en innsats selv. Dette noe som, ja, en daglig innsats for å prøve å møter dette i meg selv da, på en annen måte enn å bedøve det med rus. Og kjenne, og lære meg til å si, ja ok, nå jeg usikker, dette litt vanskelig for meg, jeg føler meg litt liten i forhold til dette her, jeg tviler. Men å kunne komme disse følelsene i møte med en sånn måte, det ikke forbudt, de ikke ødeleggende følelser, de legger meg ikke brakk, de må bare få lov å være der. Slik at fra ja, i tidligere år kunne jeg liksom bli helt knekt av indre motgang. Så det er mer nå at det sånn kan det gå an å ha det. Det går an å være meg, en mann som føler meg veldig liten og dum, og, men likevel være til stede med disse følelsene. Da. Og det er noe av det jeg føler at... ja, Aken har hjulpet meg veldig mye med. I skriveprosessen så det masse tvil og mye usikkerhet. Og det ikke lenger så farlig. Jeg blitt litt mer venn med meg selv da. Og med de sidene som før liksom var litt mer i skyggen. Og... En annen ting også at når jeg mediterer så kommer jeg veldig i kontakt med mitt indre spontane liv. Og en god del ideer kan dukke opp i meditasjonen. Forslag til å gå videre.
For det som jeg opptatt av i skrivingen, det jo mitt sinn som jobber med det, og det mitt sinn jeg møter når jeg mediterer, og jeg sitter der og stille. Og... Så jeg synes det har gitt meg ja, veldig mye bra i den prosessen også. Det noe nytt du holder på med nå? Har du en idé eller en forelskelse? Eller du i en skriveprosess nå? Nei, nå har jeg for få veker siden skrevet kontrakt på en ny barnebok. Så nå har jeg bestilt en del bøker som jeg bare leser og ja, mediterer og bare venter på at det forhåpentligvis skal dukke opp en eller annen idé så jeg kan gå i møte og holde litt rundt da. Da ønsker vi deg lykke til med det, Rune Bilsvik, og tusen takk for at du kom hit. Takk skal du ha.